Det det man må snakke med. Det man snakker med eksperter om å se, hva ser vi I utviklingen? Jeg tror hvis du nevner pakistanerne, norsk-pakistanerne, så ser du jo at det har skjedd mye. Det har skjedd at det har fått for eksempel, det har vært en gruppe som har vært lenge I Norge, mange. Det har oppstått en ganske stor norsk-pakistansk middelklasse. Som på en måte, som ser på det å bo på Grønland eller på Furuset eller et sånt sted, det det siste de vil. De ønsker, de vil bo I et rekkehus på Kolbotten eller i Asker, ikke sant? Mm. Og på en måte ta del av det. Og det på en måte integrering på et nivå. Ikke sant? Og den har skjedd. Og jeg tror man ser tendenser til det hos de fleste innvandrergrupper med botid I Norge. Men går det fort nok? Det det? Så det den ene dimensjonen av det. Det andre som også handler om integrering, jo spørsmålet når folk begynner å gifte seg og med hverandre. Mm. Og det den andre tingen av denne 90-talsgreia, ikke sant? Som jeg husker jo for eksempel selv at det var en gang en sånn erke-Oslo-erfaring når man ung, var på narspill på Frognerbadet. Mm. Du har helt sikkert vært det, ikke sant? Mm. Sånn. Og så husker jeg en gang det var en sånn veldig vakker, hun var også norsk-marokkansk faktisk, som var der med kjæresten sin og var veldig sånn sekulær og jeg husker at det var sånn toppløs bading og det var sånn ordentlig sånn god stemning på sånn Frognerbad narspill som det skal være og så husker jeg sånn året etter så jeg henne forsida av en avis kidnappet, sendt tilbake til Marokko for ditt og datt, ikke sant? For å ha blitt for norsk og det var jo en sånn den type ting tror jeg det var mye mer av da. Jeg tror at det har man funnet, det har man klart å stoppe I ganske stor grad sånn der, at man har, det har man blitt oppspatt sånn, å sende folk tilbake til hjemlandet på sånn tvangsgiftning, og sånn tvangsgift det mindre. Mm. Og den type sånn, nå skal du sendes tilbake til å gå på koranskolen og sånn, for det har kommet så mange historier om hvor jævlig det. Men det som jo ikke har skjedd på et statistisk signifikant nivå, I Norge eller de fleste europeiske land, jo at innvandrere, og spesielt innvandrere fra den muslimske verden, gifter seg med etniske nordmenn. Mm. Og hvis det I så fall skjer, så det da muslimske menn som da bryter litt ut, eller helt ut, eller, ja. og finner en norsk jente. Og jeg vil jo ikke motsatt. Og jeg vil jo påstå at, at integreringen I havn når folk begynner å gifte seg med hverandre. Mm. Da skjer det et eller annet. Og da hadde jeg, det undersøkte jeg veldig I Ekstremistan, som handler om hvordan ser dette ut I Europa? Hvordan ser dette ut I blant de store gruppene? Hvis du tar pakistaner I England, tyrker I Tyskland, algerier I Frankrike. Mm. Altså disse gruppene. For hvis du begynner med de som ikke av muslimsk bakgrunn, for eksempel folk fra altså karibere I England, så tror jeg det over 50%, det var allerede da, og det sikkert høyere nå, som gifter seg med, ikke, med hvite engelskmenn. Altså ekstremt høy rate av folk som gifter seg med den etnisk originale, skal man bruke som begrep, befolkningen. Ja. Så det og det ser du, se på fotballanslag I England, alle sånn, Jude Bellingham liksom, alle blanding av karibere og engelskmenn, ikke sant? Det tusen sånne. Mm. Men det man så I England, var at blant pakistanere og bangladeshere og sånne grupper, veldig liten grad som gjorde det. Og det var noen, men få. Og spesielt få blant jenter, da, knyttet til en del sånn ideer om ære og skam, og altså, hva du kan gjøre, og tekkelighet og alt det her. Mm. Du så det samme I Tyskland, blant tyrkerne. Og du så det samme selvfølgelig I Norge. Altså at norsk-pakistanerne, det finnes selvfølgelig unntak, men da I hvert fall gifta seg I veldig, veldig liten grad med etniske nordmenn, og spesielt ikke jentene. Det... Men da kom vi til Frankrike, fordi det jo, det skal den franske modellen ha for. At algerierne I Frankrike jo den gruppen, det den eneste, I hvert fall var det det med de tallene som brukte rundt 2010, den eneste gruppen der det på et statistisk signifikant nivå var en stor andel både av kvinner og menn som giftet seg ut av sin egen religiøse gruppe, av muslimer I Europa. Det betydde at sånn, tror det var 30-40% av algerier I Frankrike som giftet seg med franskmenn, også blant kvinner. Og det jo et uttrykk for at den franske modellen
tross alt med alle sine svakheter, med all sin segregasjon, med alle de greiene jeg har nevnt nå, tross alt er en sånn, det skaper en veldig sekularitet, det skaper en sånn tanke om at folk skal, skal fortsette å, altså at du skal gi religionen minst mulig plass, og når du gjør det, så ser du at det er lettere. For det er en veldig åpenbar ting, det er, og nå nærmer vi oss litt sånn spørsmålet om elefanten i rommet som har vært i 20 år, da, islam, ikke sant? Ja. Og da er det, og det er det mange måter å angripe, det er et kjempestort spørsmål, som vi må prøve å si litt fornuftige ting om etter hvert, men det vi kan si først, er at på disse variablene som handler om for eksempel andelen sysselsatte, altså hvor mange mennesker som er fra en gitt etnisk gruppe som er i arbeid, så ser du da at spørsmålet er, det er ganske nært sammenknyttet til hvor, på en skala fra 1 til 10, hvor religiøs er du. Og da ser du at norsk-somalere, norsk-pakistanere, de to mest religiøse gruppene av disse her, og noe av det laveste sysselsettingsgraden. Med andre ord, at det å være spesielt religiøs, det viser seg å ha en negativ innvirkning på hvor mye du er, står i arbeid. Og hvorfor er det sånn? Jeg skulle ikke tro at det var noe, men det er masse folk jeg kjenner jo også, veldig troende muslimer som med den største selvfølge er veldig opptatt av å være jævlig gode i arbeidet sitt, og jobber som leger eller jobber som advokater og diverse ting. Mm. Det finnes selvfølgelig, men du ser at på et statistisk nivå, så ser du at det å være veldig religiøs gir deg et sett med verdier, som i større grad gjør at for eksempel som kvinne, så tar du ikke del i arbeidslivet. Mm. Og det er selvfølgelig ytterst problematisk, ikke sant? Og det, begrensningen starter jo der, og da omgås du også veldig lite annet enn kanskje dine egne. Kanskje veldig det. Familieorientert. Og det, sånn det og sånn igjen, vil jo være ekstremt litt sannsynlig at du liksom havner og blir sammen med en annen type gruppe. Nettopp. Men så kan du si at sånn, selv om du nå blir sammen en eller annen pakistaner, av, enten det er en fyr du møter på en sånn datingside for muslimer, eller det er noen, eller det er noen du finner i England, eller det er noen du finner på, i parallellklassen din i Oslo, samme etniske bakgrunn, men du er veldig religiøs, så ser du at sånn, sjansen for at du da står i arbeid er mindre. Mm. Og det er jo problematisk. Det er problematisk i forhold til det vi snakket om med en sånn befolkningspyramide, der andelen av de eldste aldersgruppene blir stadig større, og der vi trenger flere til å betale skatt og stå i arbeid for å betale for det. For det gjør vi jo. Faen for paradoks dette her. Altså, sånn type at, du kan også si det med kristenkonservative, ofte finner hverandre også på samme type måte, sånn med bibelbelt og hele, som regel. Sånn, og paradoks her er jo, som vi også vet, sånn, de religiøse da møter andre religiøse, får sannsynligvis også flere barn enn de ikke-religiøse, samtidig som de holder seg blant sine egne. Og, there you go. Så, ja. Nei, sånn er det.